Jeg er ikke så flink til å svømme, men tror jeg kommer til å bli mye bedre. Så målet mitt er å hoppe fra 1-meteren, 3-meteren og 5-meteren. Men jeg må bli trygg i vannet. Hei, alle sammen. Hei. Går det bra med dere? Ja. Jentene har veldig gode nyheter til hvert fall en av dere. Da. Du gjorde så mye fremgang forrige gang. Du kom så langt. Så vi tar med mamma på gruppa i dag? Ja. Wow. Hvordan føles det, ja? Å få henne inn? Det er bra. Og bli tatt igjen? Så fort? Du føler deg ikke trua eller noe sånt? Du synes det er helt greit? Ja, ja. Ja, men det er greit. Det blir fint. Ja, forrige gang synes jeg det gikk veldig bra. Imponerende av foreldrene å komme seg inn i vannet. Og far at også, da. Jeg har vært inne i vannet med at hun begynte å ta initiativ til å begynne å lære å svømme. Da. Nå er vi klare. Nå er vi ikke der med, ja. Jeg hører hjertet ditt banker. Mamma, jeg hjelper deg. Og så slipper jeg deg. Bare... Nei, du synker ikke! Det er kjempebra! Når vi flyter på ryggen, så må haka være opp. Hvis haka går ned, så går kroppen ned. Da prøver vi en gang til. Jeg har jo hele tiden sagt, nei, dette gjør jeg, nei, dette, nei, nå er det nok, nok, nei, dette gjør jeg ikke. Men så ender jeg opp med å gjøre det. Nå kommer det seg. Prøv å presse rumpa forsiktig opp. Nydelig! Det å ikke tenke på sminke, håret, bare flyte, altså gå inn i vannet og flyte. Ja, det er en frihet jeg ikke har gitt meg selv, da, før. Å! Jeg synes du er flink i vann! Flott! Kjempebra! Okay. Nå begynte du å skyve på vannet. Ja. Nå ser jeg at nå begynner du å bli komfortabel. For nå skjøv du deg vekk fra kanten, uten at du så rundt deg. Kjempebra! Rått! Veldig bra! Jeg er litt nervøs av han. Ja, men han klarer seg kjempebra. Jeg følger med på det. Det går helt fint. Ikke tenk på det. Du kan ikke være nervøs, men han koser seg. Gå litt bedre nå. Ja, ja, ja. Den holder i den. Første gang så holder jeg med meg. Han holder meg? Nei, ingen skal holde der. Du skal holde den. Nei. Jo. Nå holder jeg sånn. Så du får kjenne på den. Den går ned. Ja. Nei. Det gjør jeg jo. Ikke ned. Ja. Sånn, ja. Det er bra. मुझे लग रहा था पानी मुझे बाहर फेंक रहा था मुझे कह रहा था गो बैक मुझे लग रहा था जैसे मैं फ्री कर रही हूँ डर भी आ रहा था अच्छा भी लग रहा था लेकिन मुझे महसूस हो रहा था कि मुझे पानी ऐसे ऊपर उठा रहा है मतलब कि जैसे मैं बड़ी ऐसे पकड़ पकड़ के जा रही थी वो मुझे बाहर फेंक रहा था तो लेकिन फिर वो मेरी लारर साथ थी तो मुझे पकड़ लेती थी मुझे जी Vi vil ikke ta bort den. Jo, etterpå. Vi øver litt med den først. Og så tar vi den bort. Takk. Bestemor og bestefar, jeg har aldri sett noen svømme før, og de er så flinke. Fordi at de turte å gå i bassenget og svømme så langt, de har lært seg så mye. Nå kan de endelig komme i vannet og leke med oss, så det blir veldig gøy. Det er så fint. Hadde du gjort det? Ja, nå holdt du bare litt sånn på fingertuppene, ikke sant? Du holdt jo ikke fast, du bare koser litt med armen min. Det klarte du nå. Du lå der, alene. Men jeg er litt nervøs. Ja, jeg vet du er nervøs, men det klarte du alene, ikke sant? Du må stole på deg selv. Jeg kan bli sånn. Ja, ja, ja. Ok, vi skal få litt fart på kroppen her. Sånn, ja. Til og med skru. Det er ikke verst. Jeg synes at svømmetrenerne er veldig snille. Kode på plass også. Kjempebra. Og hvis du klarer ikke å gjøre det, da, så hjelper de deg med å få det til. Pedro har jo nesten gått og klappet meg på hånda hver gang jeg har spurt etter. Og er ikke han litt sånn på dypt vann og sånne ting? Og så sier han, nå må du holde deg unna, for nå lærer vi. Du må lære, ikke sant? Du må bort dit og lære, og så må du la meg gjøre jobben min.
Var det greit å gå inn i vannet? Og... Ja, læreren. Jeg er kjempefint, men håper det. Og så jeg har lært, eller prøvd litt, bare holde henne litt. Så jeg gleder meg, og så jeg er flytende uten henne. Men dere er flinke. Mm. Ja. Det er du også. Mm. Du er faktisk veldig flink. Nå jeg synes det jeg også er flink. Mm. Det er bare å komme inn i vannet på nytt igjen, synes jeg. Du må på en måte bli kjent med vannet hver gang du hopper. Fikk hjertebank. Hvordan går det med sminken? Nei, mamma. Jo, jeg tror den ser kjempefresh ut, gjør den ikke det? Synes du det var gøy på svømming i dag? Jeg synes det var veldig gøy. Ja, det var gøy. Jeg har aldri sett mamma være så flink før. Jeg har aldri sett henne svømme før. Ikke jeg heller. Og jeg har aldri sett henne være minst én time i bassenget. Ikke sant? Applaus til det. Familie er kjærlighet. Familie er trygghet. Familie er en prioritering som du må ta til deg hver dag. Familie er veldig viktig for at du skal ha et godt liv. Og alle må føle seg trygge i den familien. Jeg prøvde å flyte i dag. Det er litt vanskelig, synes jeg, enda. Men klarte det nesten. Var det skummelt? Ja. Det å ha vært alle sammen i samme basseng og se hvordan de mestrer både de yngste og de eldste barna og mamma og pappa. Jeg synes det har vært kjempemoro. High five! High five! High five! Hei! Er dere klare? Ja! Bra! I dag skal vi gjøre litt nye ting. Og så har vi en liten overraskelse på slutten. Og det er at det er noen som skal få lov til å komme ut i det store bassenget. Så det er vi veldig spent på. Det er meg, mamma! Lali, du er klar for det. Nei, nei! Men Farah, hva tenker du om det, å gå ut i det store bassenget? Det må jeg ha sånn som barna bruker. Jeg tør ikke. Tror det kommer til å bli veldig bra. Hvis ikke, så hadde vi ikke sluppet dere ut i det, hvis vi ikke hadde troa på at dere skulle klare det. Ok? Vi setter i gang. Kjempebra! Hvordan føles det? Det er kjempebra. Nå er jeg bare litt nervøs. Litt nervøs. Nei, men nå er du så flink. Men hvis man skal bare flyte i vannet mens man står, hvordan gjør man det? Så er det det vi skal prøve å finne ut av. Åja. Nei, hvis du holder pusten, du kommer opp uansett, for det er luft i lungene. Sånn. Se der. Går det bra, eller? Nei, jeg kan. Hvis jeg prøver å hoppe. Jeg blir så redd. Ja, men du klarer det. Du kan jo vise først. Det gjør jeg ikke. Nei, nei, det gjør jeg ikke. Jo da. Nei, det gjør jeg ikke. Jo da. Det kommer til å gå helt fint. Da må du gi den til meg. Jeg gir den til deg hvis du trenger. Nei, du må gi den til meg når du kommer opp. Jeg tør ikke. Det kommer til å gå bra. Jeg ønsker å hoppe ut i vannet. Jeg vil, men jeg klarer ikke. Jeg tør ikke. Jeg er redd. Det er kjempebra! Det er kjempebra! Bra! Det er bra, bra, bra. Kjempebra. Ok, da er spørsmålet. Ja, ok. Hvis du skal opp og stå, og hoppe. Hvor høyt må han hoppe der, da? Øverst. Hvis jeg klarer dette, så klarer du det. 3 meter, da. You can do it. Thank you.
skapet. Hvor da? Her eller der? Nei, nei, vi gjør ikke her. Det er ikke noe å si. Vi kan ha det. Bare gjøre det. Ok, nei, vi må ha den der. Nei, nei, vi må ikke. Du skal hoppe uten. Nei, han hoppet jo ikke med den. Men jeg skal ikke hoppe, jeg skal sitte. Nei, du skal stå, Vatan, stå. Jeg er lege, og jeg redder liv. Men jeg tror nok ikke jeg hadde klart å redde andre, ikke mine barn og heller ikke meg selv, hvis jeg ikke klarer å svømme og er ved vannkanten. Hvis jeg gære sier. Kom igjen. Jeg vil ikke la denne sjansen gå fra meg. Unnskyld. Jeg kommer. Just go forward and down and then up. Jeg er veldig stolt av mammaen min fordi at hun har hoppet i det store bassenget, men hun er ikke så flink til at hun kan liksom redde meg hvis jeg holder på å drukne. Derfor er jeg veldig glad for at vi skal på livredningskurs i morgen.